Velkommen skal du være til denne ukas utgave av Gammelt Nytt, TV Haugalands utgave av Husker du? Du er gammel nok til å huske, husker du? Jeg husker, husker du, og Odd Grythe er et navn som dukker opp. Ja. Ja. Du da? Jeg, Odd Grythe, og du, Ivar Østerdal. Nei, det er omvendt. Men du husker det du også? Ja, jeg husker det godt. Ja, ja, koselig program det. Ja. Skal vi se, vi må komme i gang med dagens saker. Vi skal starte på Gamle Meieriet borte i Kamsunds gata. For nå er det rett å si Gamle Meieriet, for vi var vel med der når de pakte de siste melkekartongene? Ja, det var vi. Gjennom dette anlegget flyter det 250 000 liter melk i uka. Det kan ta slutt hvis Tine Meierier får det som de vil. En innstilling til konsernstyret foreslår å legge ned melkeproduksjonen i Haugesund. Nei, det er en trist beskjed å få, men vi har ikke vedtak på saken ennå. Den ble fattet i slutten av mai, så det er først når jeg får et vedtak at vi får begynne å reagere på hvilken vei vi skal gå. En nedleggelse fører til at de 42 ansatte mister jobbene sine. 14 millioner liter melk årlig vil da måtte fraktes fra Haugalandet til Sola for tapping og tilbake. Hovedtillitsvalgt Sigve Haugland mener dette er hål i hovet. Det burde ikke vært mulig i dag når man snakker om transportutgifter, du snakker om bevare miljø. Jeg synes det er litt synd at de prioriterer kun økonomi oppi dette i forhold til å bruke se på andre kriterier enn det. Det er overkapasitet ved Tine sine anlegg på Sola og i Bergen som gjør meieriet i Haugesund overflødig. De ansatte har lenge kjempet mot nedleggelsen uten å lykkes. Haugland mener denne kampen vil fortsette. Ja, selvfølgelig, vi bruker jo de mulighetene og de midlene vi har til rådighet. Så vi jobber jo frem til den datoen er bestemt å avgjøres. Ja, det nytter altså ikke. Samme kommer ikke de prøvde å klore seg fast oppe i Kamsunds gata. Meieriet det ble flyttet. Hvor lenge skal de kalle det Gamle Meieriet forresten? Det kommer jeg til å kalle, håper seg til det kommer noe annet, men det er jo lenge siden de gjorde det. Jeg kommer til å kalle det alltid, tror jeg. Det er jo et gammelt meieri. Samme slakthus og... Ja. Og det er gamle meieri rett ned i... gamle. Sørøvgata her. Det er helt i sør hvis vi bare fortsetter sånt. Nå skal vi til noe helt annet. Vi skal til noen slags naturdag i Djupadalen, som det jo er mange av, og kanskje går litt inflasjon i. Men akkurat denne dagen her kommer til å bli husket ganske lenge på grunn av et helt ikonisk bilde. Et ikonisk bilde av Jonas Gahr Støre, som da ikke var statsminister, men helseminister, der han står... Ja, han står i ett med tre der og gjemmer seg for barnehageungene eller et eller annet. Og dette bildet fikk Haugesunds Avis, en av fotograferne der, pris for. Kunne jo fått en liten pris med henne da. Veldig gøy og veldig bra i naturen. Turistforeningen i Haugesund fikk tirsdag med seg helseminister Jonas Gahr Støre ut i naturen. Med prosjektet Naturgøy vil de vise at Turistforeningen driver med folkehelse. Naturgøy de startet som et samarbeid med Haugesund kommune. Haugesund kommune så at de hadde en del lite aktive barn som egentlig burde komme til litt mer aktivitet. Og da er Turistforeningen sitt tilbud om å være ute i naturen noe som kunne være ok for dem. Da er det ingen konkurranse. Gymtimer er gjerne litt konkurransepreget. Du skal springe fort, du skal hoppe høyt, men her er det ut og leke i skogen. Det er viktig at statsråden får et annet bilde av hva turistforeningene landet rundt holder på med. For vi er en betydelig folkehelseaktør. Selv om vi putter litt i det små, så er det likevel viktige ting vi holder på med. Dette er veldig mye av det vi ønsker å se. Samarbeid mellom kommune og frivillighet. Fokus på folkehelse. Engasjere ungene på en måte som gjør at de har det gøy, og da er summen av det at de får påfyll for god helse, både den fysiske og den psykiske. Ja, vil dette føres videre nasjonalt? Det vi kan bli enda bedre på i Norge er å lære av gode erfaringer. Nå har alle kommuner etter loven ansvar for å drive folkehelse i sin kommune. Og hvis noe virker i en kommune, så er det god grunn til å tro det kan virke i en annen kommune. Og hvis du tar Turistforeningen, så er jo de fleste kommunene. Slik at jeg tenker at det vil være viktig for en ordfører i en hvilken som helst kommune å invitere frivilligheten inn og se hvordan kan vi spille på lag for å få til gode aktiviteter. Men andre turistforeninger ser jo på det samme, andre kommuner. Når vi har vært rundt omkring på konferanser og viser til det, så er det utrolig mange som blir nysgjerrige. Så jeg har sendt en god del mail rundt omkring i Norges land for å informere om det.
Lite nytt under solen der. Jonas, han er fremdeles i ruta, og regnet gjør det ofte. Det var noe så voldsomt som det pøset også. Ja. Det pøste ikke like mye under Kopparvik-festivalen i 2009, mener jeg det var. Det var det. Da status quo var hovedattraksjonen. Ja, det er Kopparvik det skjer i kveld. Det er altså lørdag kveld, klokka 9:50. Nils Arne Fjellkostad, hvor mye folk er det inn forbi portene her nå? Nei, det er med plass med 2,5-3,000 mennesker nå. Klokka er bare 10:10. Status quo går jo på 11:30. Så jeg regner med, du ser det sig ut fra alle kanter. Så de sitter jo på forspill, men de er på vei inn, det ser du jo. Men det har jo vært forspill i hele Kopparvik og Karmøy hele dag. Til og med gamle, overvektige fotballkeepere stille i kveld. Espen, hva gleder du deg mest til? Nei, nå gleder jeg meg til å få sett et legendarisk rockeband på hjemlige trakter. Det er hele pakka. Hva sanger gleder du deg mest til? Nei, det blir jo klassikere. Det blir Rockin' All Over The World og Indiana. Det har blitt en klassiker med de nå, og så har du The Wanderer og da mye. Hvordan er det Whatever You Want nå igjen? Whatever you want. Jenter, hvilken sang gleder dere dere aller mest til i kveld? Tore Tang, en gammel mann. Hele min tenner han. Hei, hei. Tror ikke dere spiller i kveld? Jo da, vi gleder oss til det. Det er det vi vil høre. Vi kan ikke bare stå her ute og vase med min og sjekke stemningen. Kom igjen. Vi må sjekke drikkevarer her. Er det folk som prøver å smugle særlig her, eller? Ja, det gjør det. Hva har du funnet så langt her? Jeg har funnet hel flasker med sprit, okay. Og halvflasker, og så konjak og lommelakker er jo kjekt. Akkurat. Så da må vi tømme ut. Men du fant ingenting galt nå? Nei, det er liksom 40-50-åringer så verst. Er det det? Ja, ja. Det er ikke galt enn de unge. Ok, men nå kan jeg basere. Ja, nå kan jeg basere. Ja, okay. Ja, det begynner å strømme på med folk her i Kopparvik, og jeg har funnet et par kjenninger av meg her. Hvordan er denne her krigssangen? You're in the army now. Oh, oh, you're in the army now. Hva er helt av dette her? Så trykker det skikkelig til. Jeg har med en som digger alvorlig. Vedingen. Fortsatt så du headbanger her, ser jeg. Ja, det er helt fantastisk. Jeg må si rebels, de har tatt seg enormt opp. Men de er blitt litt hare. Men de er ro. Noen av de ser i Kopparvik har mer peiling enn andre. Godt tatt. Har du noe forhold til deg, Ege? Egentlig ikke. Hva synes du likevel? Så der, for å si det sant. Det er ikke noe band jeg vil oppsøke. Det er de som har oppsøkt meg. Status quo, gleder du deg sikkert til da? Ja, det er vel noe som du vet omtrent hva du får. Spørsmålet er om de klarer å levere det du altså, opp til sin egen standard, egentlig. Ja. Men sånn sett så er de rock'n'rollens svar på pizza grandiosa. Det er trygt og greit, men ikke spektakulært. Ja, da er det ca. 5 minutter til status quo går på scenen. Vi står her på VIP-tribunen akkurat nå. Og med meg har jeg kanskje Haugalandets største status quo-fan. Tony Cheek, gammel hey. Jazz-spiller og høygaard-spiller. Hey, ja. Nå gleder du deg. Ja, 5 minutter nå, så går det bra. Hvor mange ganger har du sett favorittbandet ditt? Nå er det 6. gangen. Hva er det vi har i vente her nå? Nei, det er bunngass fra begynnelsen til slutten her, vet du. Rockin' all over Kopparvik. Voldsom god stemning den gangen. Jeg har vel vært på alle de der i Kopparvik-festivalene der, men status quo, det er noe spesielt med deg. Jeg vet ikke om du husker det, men under Live Aid i London på 80-tallet, så var det jo status quo som åpnet ballet. Det var helt enormt å se på. Og kjekt var det i Kopparvik også.
Nå skal vi få inn sommerfølelsen her, for det er ingenting som er så gøy å se skikkelige sommerbilder før sommeren begynner. Åh, det er altså så herlig det. Og sommeren den kan jo egentlig begynne i april, og den kan begynne i mai, og det er ikke sikkert den begynner heller tatt. Nei. Du, hvor etterlengte var det å få sommer nå? Nei, det var deilig dette. Jeg gikk på ferie i går, så dette passer veldig bra. Hvordan er det ute her nå? Ja, deilig. Ja. Er du enig? Er det deilig? Ja. Hva gjør dere på ute i vannet da? Dukker og svømmer. Hvor tøff er dere bort på det der hoppetårnet der da? Tøffe nok. Hva vil det tøff si her da? Nei, det... alle er jo... Vi hopper på alle for å si sånn. På den på toppen også? Ja, den er jo ikke så høy. Du, hakker du litt tenner? Ja. Ja, er det kaldt uti? Litt. Hva synes du? Det er litt sånn kaldt og varmt. Ja. Ja, for det skal være 18 grader i vannet, men er det nok? Ja. Synes det er bra, jeg. Men dere der leker dere i tillegg til svømmingen, eller? Ja. Jeg stuper på en måte litt, og øver meg på det. Har du prøvd den nye flytebryggen med det tårnet? Jeg var her på fredag, da var jeg der borte. Så prøvde jeg det. Var det varmt nok ute da? Ja, da var det ganske varmt, men det var en del mindre grader, for å si det sånn. Bader du uansett, bare det er sommerferie? Ja. Er det sant? Noen ganger. Jeg har badet når det er 10 grader. Har du det? Ja. Hvor mye har dere fått bade? Mye. Du, er du flink å svømme heller? Ja. Er du det? Hva har du med deg ute i da? Ingenting. Svømmebriller eller noe sånt? Nei. Vi leker med baller, og så leker vi med venner. Hvor godt var det at nå ble det endelig sommer? Passelig. Ja. Har du kjedet deg litt når det har vært dårlig vær, eller? Ja. Ja, hva gjør en på da? Ser på film eller noe.